I Bibelen så handler seksualitet om å få avkom og glede, nytelse, en balanse mellom de to, yin og yang. At det er en balanse der. Mens i Sodom og Gomorra så er det kun det ene. Det er promiskuitet. Fordi at i Bibelen så dras det til det ekstreme hele tiden. Det er det en arketype er. Det er at det ikke går an å dra det lenger. Og du får jo ikke avkom av at to av samme kjønn har seg. Liksom. Så det, jeg tror det er det historien handler om. At det både er glede, men det har også en funksjon. Og det er det forresten omskjæringsritualet betyr. Det er at du har fått det kjønnsorganet, du kan bruke det som du vil, men husk at det har også en funksjon. Hver gang du ser ned der, så ser du at okay, Abraham har laget en pakt med Gud om at han skal få avkom. Og husk det, liksom. Så. Husk det. Ja, det er interessant det der. Det er jo... hva tenker du at det i stor grad er kirken som har gjort homofili til den store synden her i kristendommen? Presteskap og kirken mye mer enn teksten i seg selv? Ja, jeg tror det. Fordi at... for det første så det er en av Nietzsche sine store kritikker av presteskapet og synd at uten synden så hadde vi ikke hatt noe behov for prest og uten synden så blir presten arbeidsløs og blir sendt på gata så presten avhenger av synd og hvis homofili er synd så har du en evig inntektskilde da, for at det er jo noen i samfunnet vårt som er homofil og det er vanskelig å få gjort noe med det da, tydeligvis og da har de en evig inntekt de må skrive avlatsbrev og de må gi penger til pressen hele livet sitt så ikke sant men hva synes du om den der du fikk jo musikk med deg når Øde snakket om det der i Farmen ja så har du snakket med han om det etter det eller? For det ble jævlig mye styr rundt i greiene der. Nei, jeg tror ikke vi har snakket om det, for at vi er enige egentlig. Ble du overrasket at det ble så mye styr, eller reaksjonene hos folk? Nei, jeg er kanskje mer overrasket at det ikke er vårt mer styr enn det vårt. For at vanligvis når sånne ting blir sagt, så blir det veldig sterke reaksjoner, men jeg så jo stort sett folk som var enige. Så var det veldig lite av folk som var uenige. For at Ødes et argument var jo godt uttenkt. Det var reflektert. Han har gått rundt og tenkt på det. Og han klarer jo å artikulere argumentene sine. Så, jeg har også tenkt akkurat det samme. Altså, hvis jeg hadde vært homofil og skulle gifte meg, altså, det siste jeg ville gjort, er jo kirken. Ja. Altså virkelig. Ja. Og sånn der, det blir jo rent hypotetisk da, men det er jo sånn, bruke kirkens rom uten å bruke kirken. Synes, det er også noe sånn, en ting jeg misliker veldig, både at kirken har blitt sånn, lagt seg litt på rygg og begynner å modifisere sine egne ritualer og tradisjoner. Det synes jeg bare sånn, det er sånn skammelig på kirkens vegne at de ikke greier å holde seg mye mer i sånn tradisjonell retning, uten at jeg har noe som helst stakes eller interesse, eller ikke er kristen selv. Så jeg får liksom vondt av liksom å se folk som blir å danse seg ned til Michael Jackson i kirkegangen, og liksom modifiserer bryllupene sine sånn til sånn at prestene liksom trettelegger litt. Og jeg får bare sånn, fy faen, er det mulig? Det er liksom, og folk som tyner kirkerommet uten å skal ha det kristne budskapet. Da. De skal ha omgivelsene og arkitekturen og stemningen, og kanskje gjerne en prest også, men tone ned liksom det kristelige innholdet litt. Altså, det er vi ikke interessert i. Vi har bare lyst til å låne lokalene deres litt. Der. Det er sånn hestehandel der som er bare sånn, jeg synes det er helt jævlig. Ja. Men jeg har jo ikke noen stakes i det. Jeg er ikke interessert i å gifte meg i kirke. Eller, altså, jeg bare oppstår fra utsiden, så er det sånn der,
for et jævlig sted. Ja, ja. Eller for... Altså... Ekteskapet går jo ut på at det mellom mann og kvinne. Det det ekteskapet mann og kvinne. Og når du begynner å blande inn likekjønn, så har plutselig ekteskapet ingen betydning. For at ekteskapet feirer liksom forholdet mellom mann og kvinne. Og når du fjerner det, så har det ingen betydning, sant? Så da blir plutselig ekteskapet helt meningsløst. Det blir en... Tenker du sånn uavhengig av institusjoner, om det kirke eller rådhus, eller er vi inne i forstand den kristne verden nå, og kirken? Nå snakker jeg om kristne verden, ja. Fordi at... har egentlig ikke noe interesse av, jeg bryr meg veldig lite om hva andre mennesker gjør. Jeg ville heller ha lagd et eget ritual, kanskje. Mellom mann og kvinne. Nei, mellom mann og mann, og kvinne og kvinne. I stedet for å leve på det kristne som en parasitt som til slutt tar livet av kristendommen. Og hva setter vi igjen med da? Jo, vi setter igjen med kaos. For at narrativet, de som vil på en måte overta kirka, de har ikke tenkt ut agendaen deres godt nok. Det er veldig mye selvmotsigelser i feminismen og sånt. Og mens kirka er veldig, kristendommen er veldig godt gjennomtenkt. Det står veldig stødig. Men kristendommen har jo forandret seg gjennom alle tider også, og modifisert seg faktisk. Så det er jo et motargument på at kanskje dette her er tiden hvor kirken går over i en ny fase, som de har gjort gjennom århundrer. Ja, kanskje. Ved å endre både... personer skal være hellige eller ikke, hva vi skal ta inn og hente fra andre religioner, og hvordan vi skal... Altså det, det er jo vært en religion i konstant endring også, da. Så det er jo det at den er i stillstand, er jo også litt unaturlig, egentlig, hvis det skal være litt sånn... Ja, men det er jo ikke så store endringer vi har gjennomgått, på en måte, da. Jo, av og til, kanskje, men jeg kjenner ikke feltet godt nok. Så jeg kan på en måte ikke uttale meg om det, men det med ekteskap mellom mann og kvinne, det er jo noe av det første som står i Bibelen. Og det står gang på gang i Bibelen, og det blir en stor endring i så fall, for at det er noe av det viktigste. Det står først. Så, jeg kan heller ikke nok religionshistorie eller teologiske ting til å si noe om det, men for meg virker det som at kristendommen er siden romertiden har vært mye mer dynamisk religion enn islam da. Som er, altså det har vært mye mer, ting har vært mye mer opp til diskusjon rundt kristendommen og endringer, og det har liksom blitt splittet i forskjellige retninger med opp igjennom og sånt også, og mens for meg virker det som at de to er, liksom, det er forskjellige, det er at den ene er mye mer dynamisk og går i forskjellige grener, mens islam er mye mer dogmatisk. Ja. Jeg tenker jeg høyt her, og hiver ut, men ja, jeg vet jo ikke noe om, men det er bare sånn en feeling jeg har da. Ja, ja, kristendommen er veldig dynamisk, i hvert fall i det siste. Men det er veldig viktig å ikke bli for dynamisk. Du må ha et godt fundament. Du må ha en grunnmur. For hvis du ikke har en grunnmur, så raser huset til slutt. Nå er ikke ateisten William Heimdal som prater her. Nå er det kristne Heimdal her. Ja, absolutt. Ja. Og sånne institusjoner som ekteskapet, for eksempel, det er veldig viktig. Det er veldig viktig. Hvorfor er det viktig? Det har jeg ikke tenkt nok på.
Men tydeligvis så det veldig viktig. Giftemål jo noe av det største som skjer i løpet av livet til veldig mange mennesker. Det en av høydepunktene.